let's talk about love. Like you and me all night, and let's talk about love. And feel it all right, and let's talk about love. Yeah, baby, come and dance with me. You're everything I'll ever need. So let's talk about love. Okay, let's pop this Red Bull and get started. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal, og ikke minst til enda en ny episode i serien min Mission Love. Jeg har i dag tenkt å lage en episode som har vært så sykt etterspurt, og som jeg virkelig trengte da jeg var yngre, men også på en måte nå om ikke jeg hadde fått de perspektivene som jeg har i dag. Og det er jo selvfølgelig temaet falske venner, til tillitsproblemer og så videre. Fordi dessverre så er det sånn at opp gjennom livet så er man nødt til å gå gjennom situasjoner hvor man havner i krangler, diskusjoner, man får nye venner, man mister venner, og man innser kanskje at det man trodde var skikkelig gode venner, viser seg dessverre å ikke være det allikevel. I dag så har jeg tenkt å gi dere mine beste tips når det kommer til tillitsproblemer, hvordan kvitte seg med falske venner, hvordan oppdage falske venner. Som sagt, jeg er ingen ekspert i det hele tatt, men jeg tenkte bare å dele mine erfaringer og opplevelser når det kommer til nettopp dette temaet, fordi jeg er 20 år, og skal ikke legge skjul på at jeg har hatt mine opplevelser opp igjennom jeg også. Så derfor tenkte jeg at det var vel da bedre enn å dele mine tips og triks med dere. Så jeg spurte dere på Snapchaten min om dere hadde noen spørsmål eller historier i forbindelse med disse temaene, og det kan jeg si så mye som at det hadde dere mange av. Så jeg tenker egentlig bare at vi kan sette i gang med å svare på alt, alle spørsmål, historier og så videre med en gang. Og så må dere huske å følge meg både på Instagram og på Snapchat for å få med dere kommende videoer, når jeg skal ha videoer som dere her, at dere også kan være med på å sende inn spørsmål og sånne ting. Det er jo kjempefint. Husk å følge meg der, og så tenker jeg bare at vi kan sette i gang med dagens video nå med en gang. Første spørsmål er, har du noen gang hatt falske venner? Og ja, dessverre så er det sånn at man ikke kommer til å kunne gå et helt liv uten å oppleve noen av dem. Jeg har hatt mennesker i livet mitt som jeg virkelig har trodd jeg har kunnet stole på, som jeg har betrodd meg til, som jeg virkelig har delt alt med, og som jeg har sluppet skikkelig tett inn på meg. Men som jeg nå ser tilbake på og blir litt trist av, fordi jeg innser jo nå at flere av de menneskene ikke fortjente å kjenne meg på den måten i det hele tatt. Og jeg innser også at jeg burde ha oppdaget dem ekte og uekte tidligere enn jeg gjorde. Men det er jo sånn man lærer også da. Man skal jo ikke liksom leve livet feilfritt. Ikke i det hele tatt. Det er ikke noe morsomt at all. Man må jo ha litt feil. Man må ha litt wake-up calls. Man må ha litt situasjoner hvor man bare, oi fader, shit, det her burde jeg ha tenkt på før. Men som man da lærer av. Det er flere mennesker jeg kunne ha kuttet ut mye tidligere. Fordi som alltid er det ikke sånn at du kan ha en venn i 5 år, og så på dagen så sier det switch, og så bare sånn, oi, herregud, du var ikke en ekte venn, du. Det er jo ikke det som er tilfelle, fordi som ofte så dukker det jo opp red flags, som det kalles, eller typ avvarsler, dårlige magefølelser på at, oi, shit, jeg tror ikke dette vennskapet kanskje er så veldig riktig, eller like bra for deg som det du trodde det var. Og jeg har opplevd at gode venner har gått bak ryggen min, snakket dritt, fortalt ting videre, ditchet meg, for så at jeg finner ut minutter senere at de henger med andre. Gode venner som virkelig ikke har unna meg glede og suksess i det hele tatt, og som har blitt bittre når jeg har oppnådd ting. Noen selvfølgelig verre enn andre, men fellesnevneren for det hele er jo at disse menneskene ikke har vært bra for meg og mitt liv, og jeg er ikke ekstremt glad for at jeg i dag klarer å på en måte skille ut de riktige og de ikke riktige menneskene. Og at jeg raskt innser hvem som ikke er bra for meg, og at jeg ser tilbake på alle menneskene jeg kutta ut og ikke angrer et eneste sekund, fordi jeg innser at shit, jeg burde bare gjort det mye tidligere. Og det som virkelig har hjulpet meg, hjulpet å tenke på om jeg har stått opp i vanskelige situasjoner, krangler, diskusjoner, veivalg, om jeg skal beholde et menneske i livet mitt eller ikke,
det er det at people come for a reason, season or a lifetime. Noen mennesker kommer inn i livet ditt av en grunn, uansett hvor gode eller jævlige de er. For enten skal du lære dem noe, eller så skal dem lære deg noe, både på godt og vondt. Og noen mennesker kommer inn i livet ditt for a season, for en periode i livet ditt. Du kanskje trengte dem for å lære noe, trengte dem både på godt og vondt egentlig. Eller så kommer noen mennesker inn i livet ditt for a lifetime, og det er jo de beste menneskene, men det vil man jo se etter flere år. Men det er det jeg tenker på, at som jeg alltid sier i alle videoene mine, er det at alt skjer for en grunn. Universet hadde ikke tatt fra deg en person som var ment å være i livet ditt. Så da kan man tenke på det. Ok, dem, du kom inn for a reason, du a season, eller forhåpentligvis a lifetime. Stort sett de aller fleste spørsmålene jeg har fått inn, det har vært hvordan finner man ut om man har falske venner, og hvordan eventuelt kvitte seg med dem. Og det finnes jo ekstremt mange måter å finne ut om en venn er falsk eller ikke på. Men det som er veldig viktig er at man ikke skal bli paranoid, eller tenke sånn at man skal sitte og evaluere vennene sine. Ok, er den falsk? Er den falsk? Den er kanskje fake? Nei. Fordi det er overhodet ikke tilfelle i det hele tatt. Jeg mener at man vet inni hjertet sitt når noe ikke stemmer. En veldig morsom ting også er jo for eksempel om du har måttet søke på Google tegn på en falsk venn og har hatt en spesifikk person i hodet når du har søkt opp tegn på en falsk venn. Så tror jeg du har svaret foran deg, at da tror jeg ikke det vennskapet er helt bra. Eller om du sitter og ser på denne videoen nå og har en eller flere personer i hodet, så tror jeg også du har svaret foran deg at det ikke er en god venn for deg. Men basert på mine egne erfaringer, så kan jeg gi dere noen av mine tegn på en falsk venn, fordi dem er det jo flere av. Og første tegnet på at en venn er falsk, er etter min mening at de kun er der på dine gode dager. Når livet er fett, livet smiler, ting er dans på roser, men så fort ting blir litt vanskelig, kanskje du er inne i en litt dårlig periode, eller problemer oppstår, så stikker de. De er der ikke når det virkelig gjelder som mest, kun når ting er lekende lett. Og en ekte venn hadde jo vært der uansett hva du hadde stått oppi. Du hadde ikke trengt å spørre personen engang om de kan stille opp for deg, liksom, for det gjør dem på flekken. Det er litt som de sier i ekteskap også, i både de gode og onde dager, holdt jeg på å si. En venn skal klare å fighte gjennom utfordringer med deg, og ikke bare være der når ting er bra, liksom. Neste ut er en av tingene som jeg virkelig har fått kjenne på, fordi jeg har jo blitt en YouTuber, noe som jeg er evig takknemlig for, og som jeg har jobbet beinhardt for. Jeg har opplevd sinnssykt mye kult i livet mitt, som jeg er så stolt over å ha oppnådd. Jeg har vært med i Hotel Cæsar, jeg har vært med i Sofa, jeg har vært med i Mission Impact, jeg har vært med i Han heter ikke William, jeg har virkelig fått et fantastisk publikum her på YouTube. Ja, som sagt, jeg har jobbet ræva meg for det, men i forbindelse med på en måte karrieren min, så har jeg også innsett dem som ikke er gode venner i det hele tatt. Fordi neste venn ut er jo dem som ikke unner deg glede, lykke og suksess. Og ja, mulig at de ønsker å se deg ha det bra, men aldri bedre enn dem selv har det. Og de takler ikke når du oppnår store ting. Jeg får til noe dem ikke får til. Misunner deg. Altså, det kan være så mye da. Og at de da viser bitterhet. At de snakker dritt om deg til andre. Fordi at de egentlig selv bare er forbanna usikre. Dessverre, det er realiteten. Og igjen, ikke en ekte venn i det hele tatt. For en ekte venn blir ofte mer glad for hva andre oppnår enn hva de selv oppnår. Det er det som kalles et genuint ekte menneske. Og jeg har virkelig fått oppleve dette, som sagt i forbindelse med YouTube. Jeg har sett dem jeg trodde var ekte og gode venner snakke shit om min YouTube, for så å gå videre til andre og bare, du, skulle ikke starte kanal vi da? Hæ? Hva? Eller som syntes at det jeg gjør er dritteit, men har egentlig kjempelyst til å gjøre det samme selv. Eller som ikke gratulerer meg når jeg har fått til ting. Når jeg, typ da jeg var med i Mission Impact, venner jeg ikke hørte noe fra, selv om det var noe av det største jeg har oppnådd i livet mitt. Folk jeg hadde forventet teia på meg da, som jeg innså at ikke gjorde det. Så sånn sett er det da veldig enkelt å se hvem som virkelig ikke er gode venner, og hvem som er. Og så er det personen som aldri har tid til deg, men som har tid til
alle andre. Kanskje du har spurt om dere skal finne på noe for flere dager siden eller på dagen, men plutselig ser du på My Story at personen er ute og henger med en gjeng andre folk. Dette er jo overhodet ingen god venn. En venn skal prioritere deg, og i hvert fall ikke lyve til deg, og selvfølgelig ville henge med deg. I tillegg til at det alltid er du som må ta initiativet, vennskapet går kun en vei. Du føler deg alltid som et andre valg i vennskapet, da. Og det er jo heller ikke et godt vennskap. Det skal jo ikke være sånn i det hele tatt. Andre tegn på en falsk venn, det er selvfølgelig baksnakking. Om vennen din snakker dritt om deg til alle andre venner du har. En venn som konstant lyver om småting som det egentlig ikke er noe å lyve om. Kanskje den prøver å gjøre deg sjalu, vise at den er bedre enn deg. Altid har deg som siste valg. Bruker deg av ulike grunner, enten for status, for å bli kjent med andre i den sosiale settingen da. Manipulerer deg, rakker ned på deg, og alltid skal pirke på hva enn du gjør, at det du gjør er aldri bra nok. Får deg til å føle deg mindre verdt. Og alltid gir deg skylden når dere krangler, eller at vennskapet kanskje ikke er så bra. Og dette er alle tegn på et usunt og dårlig vennskap, hvor du har med en falsk venn å gjøre. Det er ikke vanskelig å spotte en falsk venn, det handler bare om du vil innse det eller ikke. Fordi som sagt, jeg tror alle vet når de har med en falsk venn å gjøre, og det handler bare om man er villig til å ta grep for å gjøre noe med situasjonen, kvitte seg med vennen, eller sånne ting. Og det er viktig å vite det at det er ikke bare kjæresteforhold som kan være usunne og dårlig for deg, men også vennskap. Så nå tenkte jeg å gi dere et par tips til hvordan dere kan kvitte dere med falske venner, og rett og slett gå videre med hodet hevet høyt. Kvitte seg med falske venner, det er aldri lett. Det er vanskelig å slå opp med en kjæreste, men det sies at det er ofte vanskeligere å slå opp et vennskap. Det kan være en venn du har hatt i flere år. Det kan være en venn du er skikkelig glad i, men som du bare innser at «Oi, dette mennesket er ikke bra for meg lenger», rett og slett. Men det som er viktig å huske på er at det er ofte ikke folk som forandrer seg, men det er masken deres som faller av, og at deres true colors endelig kommer til syne. Disse har kanskje egentlig aldri vært ordentlig gode venner for deg, men det er bare du som på en måte har vært godtroende og naiv og bare tenkt «Nei, nei, nei, ja, men herregud, sånt kan skje, ja, ja, den glappet en hemmelighet uten vilje, ja, kanskje den hadde en avtale med den personen den egentlig hadde avtale med meg, ja, ja, den sa jeg var støgg, men det går fint». Og mange vil kanskje ikke innse da, men igjen, det som er viktig når man skal kvitte seg med disse vennene og gå videre med livet sitt og sånne ting, det er det at man mister ikke venner. Man innser bare hvilke som er de ekte og hvem som ikke er. Jeg vet hvertfall med sikkerhet at jeg mye heller vil ha en fiende som innrømmer at den hater meg, fremfor å ha en venn som i skjul og hemmelighet drar meg ned. Så mine beste tips i det å kvitte seg med en falsk venn, det er først og fremst å prate med personen det gjelder, på en voksen og saklig måte som er så sinnssykt viktig. Ikke snakk om det den gjorde, eller ditt, eller datt, eller bare sånne der barnslig dramagreier. Nei, glem det. Vær den voksne i denne diskusjonen. Fordi hvis du opplever tillitsbrudd eller situasjoner som du bare ikke kan akseptere, så er du nødt til å ha en åpen dialog og en god kommunikasjon, eller så kommer man ingen vei. Og om ikke personen forstår, så move the fuck on. For da er ikke personen verdt det i det hele tatt. Og det skal egentlig ikke være nødvendig å måtte ha en sånn samtale, fordi ordentlig gode venner snakker underveis. De vil ikke gjøre ting for å såre deg. Ja, alle kan selvfølgelig gjøre feil, men om dette er noe du kontinuerlig har opplevd gjennom en lang periode og sånne ting, så it's not freaking worth it. Fordi vi kommer til å møte så mange fantastiske mennesker i livet og på vår vei, og alt skjer for en grunn. Så ikke gidd å tviholde på de menneskene som så åpenbart ikke er ment å være i livet vårt, og som bare vil oss vondt. Vær sterk, og bare tenk at, vet du hva, jeg har ikke tid eller energi til mennesker som ikke behandler meg riktig, til tvungne vennskap hvor ting bare går en vei, eller unødvendige samtaler. Du fortjener mennesker som behandler deg bra, og de finnes der ute. Så ikke hold på de dårlige i frykt for å ikke finne noen igjen.
stol på at det kommer til å løse seg, fordi det gjør det virkelig. Og stol også på at du fortjener gode ting. Se din verdi. Et annet tips til hvordan å kvitte seg med dårlige venner er at om du er av den yngre målgruppa, snakk gjerne med en voksen om situasjonen. Få dem til å høre hva de har å si. De har alltid noe fornuftig å si, fordi de har mer erfaring og har levd liv, holdt jeg på å si. Og om du er en eldre, om du har sluttet på skolen, om det er en person du egentlig ikke er nødt til å ha i livet ditt, men som du fremdeles føler bare gnager deg inn i sjela, slett den. Altså slett den på sosiale medier, slett personen overalt, bare blokk den ut av livet ditt. Fordi det er ikke vits, liksom, ikke, nei, Det som også er så sykt viktig for meg at dere husker på, det er det at et vennskap skal være et pluss i livet ditt. Det skal gi deg energi, det skal gi deg glede. Det skal være en positiv og god ting. Et vennskap, det skal ikke trekke deg nedover, være som gift for livet ditt, eller sånne ting, fordi det er bare ikke bra. Så det er viktig for meg at dere ser verdien i dere selv. Ikke tenk sånn, nei, men jeg fortjener ikke noe bedre, liksom. Eller at du er redd for, som sagt, å ikke finne noen igjen. Tenk bare at du fornøyer deg med de dårlige vennene, liksom. Fordi det finnes, som sagt, så mange gode mennesker der ute som bare venter på et menneske som deg, som skal berike livet deres. Det siste du trenger er den negative innflytelsen med disse dårlige vennene. Altså, du trenger mennesker som drar deg oppover, som heier på deg, som støtter deg, og som vil deg vel. Ikke folk som påvirker deg negativt, drar livsgleden og energien ut av deg, og som bare krever så jækla mye tid, fordi unødvendige diskusjoner, krangler, alt det der, det tar så mye tid, og det har jeg fått erfare og oppleve gjennom årene. Altså, jeg sitter tilbake i dag og angrer på all den tiden jeg brukte på diskusjoner jeg bare visste ikke kom til å lede noe vei. Vennskap hvor vi prøvde på nytt, og på nytt, og på nytt, og vi er bare sånn, det kommer ikke til å gå, liksom. Så jeg er sjukt stolt av meg selv for å ha vært sterk, selvsikker, visst hva jeg fortjener. Jeg vet at jeg fortjener bedre enn mennesker som kun snakker vondt om meg, som ikke heier på meg, som misunner meg. Altså, det er liksom sånn, jeg vet at jeg fortjener bedre enn det. Og da har jeg rett og slett bare kuttet dem ut av livet mitt. Sett grenser, dropp drama, fordi at fy fader, så mye unødvendig tid mennesker bruker på drama. Så enten det er å være involvert i drama selv, eller å sitte og snakke om drama. Det er bare sånn waste of freaking time. Vi har ett liv vi kan leve. Hvorfor bruke det på å sitte og snakke om alle andre, eller dårlige situasjoner? Vet du hva? Embrace livet. Ha det dritfett. Vær med menneskene som gjør deg glad, og bare gjør hva enn du fucking vil, liksom. Fordi at det er greit. Så har jeg fått spørsmål, har du tips til hvordan man kan unngå falske venner om man går i samme klasse? Altså, det kan være så mange ulike grunner til at man er i kjipe situasjoner med folk, enten det er krangler, eller man har vokst fra hverandre, eller man innser selv at man har en falsk venn, men enda ikke har konfrontert personen. Men mitt beste tips, om dere ses hver dag, går i samme klasse, går på samme treninger, jobber sammen, eller hva enn, er å definitivt være den voksne personen. Ikke slutt å være hyggelig, fordi du er jo fortsatt en god person, og jeg er sikker på at den falske vennen din også er et kjempegodt menneske. Det er bare det at den personen er usikker på seg selv, dessverre, og lar det gå utover andre, og lar det gå utover vennskap, eller kjæresteforhold, eller hva enn det skulle være, for det er jo det som sier seg, for å kunne skape gode relasjoner i livet, gode, tette, sterke forhold, så må man ha det bra med seg selv. Og det er også derfor man alltid sier at man må elske seg selv før man kan elske noen andre, fordi det er så sant. Har man ikke noe kjærlighet i seg selv, hvordan kan man da gi det til andre mennesker? Så i bunn og grunn, når det kommer til falske venner, så handler det kun om personen. Ikke mist din egen verdi, eller se på deg selv som noe dårligere, fordi det handler ikke om deg, det handler om den andre personen og deres usikkerheter. Så ikke vær personen som blir en bitch og himmel med øye går forbi, later som den falske vennen er luft. Vær voksen, hev hodet høyt, smil, fortsett å være glad, fortsett å være hyggelig mot personen, liksom. Og om dere har hatt krangler, om det har vært store diskusjoner, masse styr, masse drama, bare ikke gi situasjonen noe oppmerksomhet, fordi om du fortsetter å snakke om det, at man alltid skal terpe på deg, så kommer det aldri til å ta slutt. Legg situasjonen død, ikke gi det noe fokus eller oppmerksomhet.
det, så kommer det til å gå bra, liksom. Vis bare at du er ferdig med umodne krangler, at det ikke passer for deg og ditt liv, og at du vil se fremover og være en positiv, glad person. Jeg kan si så mye som at man vinner alltid med glede og det å være god mot andre, for det er jo som de sier, kill them with kindness. Woo! Om man har problemer med å stole på folk, hvordan skal man da klare å åpne seg for nye mennesker eller gode venner? Vi alle kommer til å oppleve ting i livet, gå gjennom ting, enten det er krangler eller mobbing. Altså, det kan være så utrolig mye da, før at vi får det som kalles for trust issues, som er da tillitsproblemer, typ. Hvor man da kan synes det er vanskelig å åpne seg for folk, dele ting med folk, snakke med folk, man har vanskeligheter for å stole på andre. Det kan være så utrolig mye, men jeg vil bare at dere skal vite at det er helt normalt. Man er ikke unormal om man går gjennom dette, for jeg tror at alle i løpet av livet går gjennom en form for, liksom, trust issues da. Så mine beste råd er egentlig bare å ta tiden du trenger, om det er med venner du har fra før, om du har blitt kjent med nye folk, eller for deg kjæreste, eller hva enn. Så bare ta det med ro. Ikke stress med at du må dele hele livshistorien din med en gang. Ta det i ditt tempo, steg for steg, og det kommer jo den gode menneskene i livet til å respektere. Og om du sliter med å stole på folk, så bare ta det rolig der også. Det går helt fint. Og så er det litt det at du kommer til å merke i livet på en måte, når du møter de rette menneskene, som du vet at, shit, dem her er faktisk bra for meg, og dem kommer til å holde på det jeg sier, og jeg kan faktisk stole på dem. Du kommer til å merke når disse menneskene kommer inn i livet ditt, og da kommer du til å føle at ting plutselig blir veldig enkelt å dele og fortelle, fordi at det bare føles riktig. Og så tenker jeg bare at vi alle har vært der hvor vi har fortalt hemmeligheter eller delt ting til mennesker som har sagt det videre, men bare ta det som en lærdom også. Ikke tenk på dette, ikke sitte og angre på at du fortalte folk ting eller sånne ting, for at herregud, vi kommer ingen vei i livet ved å angre. Gjort er gjort. Vi må bare se fremover og tenke positivt, og tenke at det kommer til å gå bra og løse seg, liksom. Hva skal man gjøre om vennen din ditcher deg fordi du ikke er kul nok? Dette er jo et kjempetrist spørsmål i seg selv, fordi at det er en tragedie med folk som velger venner utifra popularitet eller status eller hvem de er og liksom sånne ting. Jeg synes det er på trynet. Det er jo virkelig ikke en god venn i det hele tatt. Enten det er mennesker som har penger, eller de er kjente, eller de har noe du ikke har da. Jeg synes det er en tragedie å bruke folk på den måten, liksom. Et vennskap skal jo ikke handle om det. Et vennskap skal jo handle om personen du har fremfor deg. Har dere like verdier, holdninger? Er dere en match da? Så om vennen din ditcher deg fordi du ikke er kul nok, så herregud, da fortjener du noe så forbanna mye bedre enn det mennesket. Og da tenker jeg bare, stakkar dem som velger å ditche deg for å forhåpentligvis hoppe et sted der gresset er grønnere. Jeg synes det er så teit å på en måte at folk alltid skal se etter hva som virker bedre, føles bedre, hvem som er bedre. Herregud, plei dem vennskapene du har. Bli kjent med nye folk fordi du tenker, fader, for en kul person den personen er. Det kommer bare til å slå tilbake på den personen da, det kan jeg si. Altså, jeg kan si så mye som at karma kommer. Den personen kommer ikke til å klare å få mange gode vennskap i livet med den holdningen der og det tankesettet. Så har jeg fått en litt sånn type historiespørsmål i ett, hvor det står: jeg har mange venner og alt det der, men jeg føler ikke jeg har en som er min aller, aller beste venn, som jeg virkelig kan stole på, og som alltid stiller opp for meg. Har du opplevd det, å ha det sånn? Hva er dine tanker rundt dette? Er alle vennene mine falske, eller forventer jeg for mye? Dette synes jeg faktisk var et skikkelig fint spørsmål. Jeg kan si så mye som at jeg har også opplevd det å sitte i en situasjon hvor jeg er sånn, shit, jeg føler ikke jeg har en ordentlig, ordentlig, aller, aller beste venn som alltid er der for meg. Sånn hadde jeg det typ hele barneskolen, for der hadde jeg jo ikke gode venner i det hele tatt, eller jeg hadde jo ingen venner, for så vidt. Sad life. Ble jo skikkelig mobba på barneskolen. Men så på en måte endret jeg litt mindset, fant mine verdier og holdninger, fant meg selv, og visste da også hvilke mennesker jeg ønsket i livet mitt, og da fant jeg jo også
altså virkelig de menneskene som bare er my best freaking friends. Noe jeg er skikkelig takknemlig for. Men ja, jeg har også vært i den situasjonen, og det er en veldig kjip situasjon, men vit at det kommer til å komme. Du kommer til å få deg en fantastisk venn som kommer til å stille opp for deg uansett. Du må bare ikke miste håp og troa på det. Og så er det veldig viktig, som jeg har sagt i en video tidligere, at man må lære seg å være alene uten å føle seg ensom. Jobb med deg selv, elsk deg selv, vær der for deg selv, og på en måte finne ut hvem du er og hvilke, eller hva slags venner du ønsker i livet ditt da. Og så er det, er alle vennene mine falske? Og nei, overhodet ikke. Tenk litt på det jeg akkurat gikk gjennom, så kan du jo se på en måte om de er gode venner eller ikke. Men det fineste spørsmålet synes jeg faktisk var det siste, og det er, forventer jeg for mye? Fordi vennskap handler ekstremt mye om forventninger, hvordan man ser på ting. Folk er veldig forskjellige, som noen forventer mer enn andre. Andre har kanskje ikke så mye forventninger i det hele tatt, men jeg tror kanskje det er her mange vennskap kan ryke da, fordi man oppfyller ikke hverandres forventninger. La oss si da at du har bursdag. Dine forventninger er at vennene dine skal overraske deg. Lage kake, komme med gaver, hilsener, alt det der. Men vennene dine har kanskje totalt andre forventninger. De tenker ikke sånn i det hele tatt, og hadde ikke forventet om noen hadde gjort det for dem. Og der blir det en krasj igjen, ikke sant? Fordi man møter ikke hverandres forventninger. Noe som kan skape krangling og drama og diskusjoner og alt det der. Så det handler litt om å tenke på andres forventninger, hva man selv forventer, iblant kanskje ikke forventer for mye, overhodet ikke at denne personen forventer for mye, men forventninger i forhold til hva andre mennesker gjør, at det er ikke alle mennesker der ute som er kanskje da like observante eller godhjerta eller flinke til å se folk rundt seg, som kanskje det du er. Og det er det som på en måte er viktig å huske på, at det er der kommunikasjon kommer inn i bildet igjen, at man må rett og slett bare kommunisere med hverandre, være åpne og ærlige om hva man ønsker i et vennskap, hva man ønsker i et forhold, forventningene man har til personen, og da kanskje, jeg tror kanskje det er en ting jeg har lært meg opp gjennom årene, å ikke forvente for mye av folk, heller forvente lite, fordi at da blir jeg i hvert fall ikke skuffet. Jeg har ikke vært en person som har forventet veldig mye, men jeg vet selv at jeg er en person som gir veldig mye til andre, og da har jeg kanskje blitt litt skuffet og lei meg om jeg ikke har følt at jeg har fått det tilbake. Så jeg har lært meg at det heller forvent mindre, og bli jækla glad om noen går out of their way for å gjøre deg glad, enn å forvente for mye og bare bli skuffet og lei seg, fordi at dem kanskje ikke vil gjøre det samme for deg som du ville gjort for dem. Men igjen, så betyr ikke det at de er en falsk venn. Det handler rett og slett bare om tankesett og hvem man er som person. Så jeg synes det var utrolig fine spørsmål dere har stilt i dag. Jeg har fått inn uendelig mange flere, men jeg føler på en måte at disse dekker det meste av hva dere alle har lurt på, og jeg håper at dere fikk svar på alt dere lurt på. Jeg kan selvfølgelig lage en del 2, for eksempel med en annen person. Det er fint å høre andres tanker da, og refleksjoner rundt dette temaet. Så jeg håper i hvert fall dere likte dagens video. Gi den gjerne en tommel opp, legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så ja, jeg håper alle får en fantastisk dag videre. Så gleder jeg meg til vi snakkes veldig, veldig snart igjen. Ha det!